Ge svar. Vem är du? Mig själv. Av vägen? Gå utnom, Per. Den är stor nog, hejen. Vem är du? Mig själv. Kan du si detsamme? Jag kan si vad jag vill. Och mitt svärd kan ramme. Akta! Hu hej, nu faller det knusende. Kung Saul slog 100, Peer Gynt slog 1000. Vem är du? Mig själv. Det dumme svar kan du gemme. Det gör inte saken klar. Vad är du? Den store bøygen. Nå så. Før var gåten svart, nu tykkes den grå. Av veien, bøyg! Gå utenom, Per. Igjennom! Han falt. Åhå, er det fler? Bøygen, Per Gynt. En eneste en. Det er bøygen som er sårløs, og bøygen som fikk men. Det er bøygen som er død, og bøygen som lever. Verge er trollsmurt, men jeg har never. Ja, lit på nevene, lit på kroppen. Per Gynt, så rekker du toppen. Atter og fram, det er like langt. Ut og inn, det er like trangt. Der er han, og der, og rundt om svingen. Best som jeg ute, står jeg midt i ringen. Neven der, la meg se deg. Hva er du for noget? Bøygen. Ikke dødt, ikke levende, slimet, tåket, ingen skikkelse heller. Det er som å tørne i en dynge av knurrende, halvåkne bjørne. Slå fra deg! Bøygen er ikke gal. Slå! Bøygen slår ikke. Kjemp, du skal! Den store bøygen vinner uten å kjempe. Var det bare en nisse som kunne meg prikke? Var det bare så veget som et års gammel troll? Var det bare noen å slåss med? Men det er det ikke. Nu snorker han. Bøyg! Hva godt. Bruk vold! Den store bøygen vinner alltid med lempe. Klør og flengende tenner i kjøtet. Jeg må kjenne en drypp av mitt eget blod. Ja, fot for fot. Skal du berge meg, jente, så gjør du snart. Glad ikke ned for deg ut av bøyet. Spennebunken, kyl av den bent i øyet. Vi har ham. Slik en times tærende spill. Han var for stark. Der stod kvinner bak ham.